Hei, velkommen til neste økt i smart teknologi. Og vi har allerede begynt å snakke om forskjellige videoformater, og i dag er det som er viktig for meg at vi går et steg videre og forklarer visse komponenter som er kjempeviktige for oss. Og vi vet for eksempel MPEG-2 er den basisen til DVD. Og selv om man ikke tenker at DVD er jo litt gammeldags, hvem bruker jo DVD? Det er utrolig mange software-systemer, utrolig mange systemer generelt som bruker hardware også i tillegg, som bruker MPEG-2 som standardisering. For eksempel, som sagt, jeg bruker jo mye av min tid på sykehus og sitter der med Olympus og med Sony og med Panasonic-systemer, som for eksempel overfører videoformater, overfører videostreaming fra operasjonsstuer til andre plasser. Og da er det 90-95% av alle de videoformater er MPEG-2. Eller til og med MPEG-1. Så om man kanskje husker fra siste gang, da var det MPEG-1 som var i tillegg også veldig, veldig populært. Så selv om man tror, ok, visse videoformater, visse formater er gammeldags, da må man alltid akseptere, jeg trenger de formater, fordi det er utrolig masse systemer som trenger fremdeles, som bruker fremdeles sånne formater. Og om dere kanskje har satt på American Airlines, eller Delta Airlines, eller selv Etihad, noen ganger har sett på film der, da bruker de MPEG-2 på skjermen, altså på de små skjermen som dere bruker og ser på film. Så selv om dere ser på en utrolig fin IMAX, Marvel eller Matrix, whatsoever, dette som dere ser på skjermen på sluttresultat er ofte MPEG-2. Hvorfor er MPEG-2? For MPEG-2 er ofte brukt i mange som TV-områder, og er ofte brukt i mange områder hvor jeg kan laste ned filen. Så det er jo en komponent som er ofte brukt, og spesielt i flybransjen, spesielt i TV-bransjen, og alt som handler om systemer som bruker forskjellige, litt eldre hardware-systemer, da er MPEG-2 en av de viktigste formatene. Og vi begynte allerede å snakke om MPEG-2 siste gang, men nå kommer de komponenter som dere trenger også til submission, ja, egentlig submission 2, og også submission 3, eller kanskje 4, ikke 3, men kanskje 4. Visse komponenter som dere trenger å forstå, spesielt om dere vil gå videre og synes videokodering eller videokomprimering er noe som er kjekt. Jeg kan bare anbefale å gjøre det. Jeg tok min doktorgrad i videokodering og videokomprimering, jobbet mye med komprimering generelt og digital signal processing. Jeg kan bare anbefale å gjøre det, for det var så kjekt. Det var så stas å jobbe med det. Og jeg husker når vi lærte dette på forskjellige universitetet, altså, og jeg lærte det, og tenkte, ja, ok, ganske ok, men ikke så spesielt. Men når jeg begynte å jobbe med dette, da var det veldig, veldig kjekt å bruke. Det var veldig, veldig, veldig stas å bruke. Og vi hadde de slides siste gang også, og vi vet jo okay, hva, det finnes utrolig stor behov for MPEG. Vi har MPEG for high quality range for TV, altså high definition TV og så videre, og vi har det for satellit TV overførelser, vi har det for mange netværks overførelser av video, så vi bruker det fremdeles der, så det er jo ganske mye brukt. Det som er viktig også, MPEG-2 er ikke bygd for å lage streaming applikasjoner, så det må man alltid huske at MPEG-2 er ikke bygd for streaming. MPEG-2 er bygd for å laste ned, eller MPEG-2 er bygd for å overføre kanskje over en kanal. Men spesielt om man vil gå inn mer i dybden med streaming, eller om man vil få mer kvalitet ut av det, sånn high quality, da må man ta dette andre videoformat som vi kommer å snakke om. Helt i begynnelsen er det
meget viktig for meg at man kan dele videoformater litt sånn, ok, enten i MPEG-2 eller H.264. Og om man forstår de basiskonseptene i videokodering, da er man veldig bra forberedt til egentlig alt. Så egentlig 90% av alle videokoderingsformater er basert på MPEG, eller MPEG-2 eller MPEG-1. Jeg sier ofte MPEG-2 fordi vi bruker en utrolig viktig komponent i MPEG-2 som gjør det at vi får veldig bra kvalitet. Og da snakker jeg om en ting som gjør alle våre videoformater bedre og bedre, og da er det motion estimation. Motion estimation og motion compensation er den komponenten som gjør ting bedre kvalitet. Så om vi snakker om 4K, om vi snakker om ultra high definition, om vi snakker ultra 4K og whatsoever, den komponenten som gjør kvalitet enda bedre og bedre, er, om man snakker teknisk sett, motion estimation og motion compensation. Og det kommer vi å bruke ganske mye. Vi hadde sånn forskjellige formater, og vi visste hva vi den MPEG-1 og MPEG-2 er ganske likt, men har litt sånn høyere oppløsning, har høyere resolution. Men det som i dag var viktig for meg, er de konsepter med de bilder. Og kanskje dere husker den sliden på siste gang, at vi har det sånn struktur med forskjellige bilder. Vi har det I, vi har det P, og vi har det B-frames, som er den basisen av i MPEG-2. Men vi trenger den forståelsen av de forskjellige frames overalt. Overalt, uansett om det er Amazon Prime, Netflix, Apple TV, MP4, MPEG, MPEG-2, whatsoever. Og hva er dette nå? Og det er det som jeg lagde, altså hadde en liten perspektiv siste gang, men nå går vi inn i dybden. Og hva er dette? Hva er dette I og P og B-frame? Og hva er en group of picture? Og så videre. Og den komponenten nå, som jeg forteller, er den basisen som vi trenger i alle forskjellige videokoderingsformater overalt. Så please, om dere har bare sovet nå til nå, please våkne, og please alltid forsøk å huske det, for dette som kommer nå, er den basisen som dere kan bruke i alle forskjellige videoformater, og veldig viktig. Så om vi tenker på alle videoformater nå, og som sagt, vi er fremdeles på MPEG-2, men MPEG-2 bruker det som utgangspunkt og bruker det overalt i alle forskjellige videoformater. Da har vi alltid en struktur i forskjellige frames som kan være en I-frame, som kan være en P-frame og som kan være en B-frame. Og vi begynner med I-frames. Så om vi overfører bilde for bilde for bilde for bilde for bilde, og overfører bildet, og kanskje dere kan tenke, okay, hver bilde er en JPEG, hver bilde er en JPEG, og vi vet JPEG er diskret kosinustransformasjon, kvantisering, invers diskret kosinustransformasjon, og så videre. Og vi gjør ingenting mer med dette, ikke noe spesielt med dette. Vi bare overfører noe med dette. Da snakker vi om en iframe. En iframe er egentlig, man kan tenke seg, som en vanlig JPEG. Okay? Om dere tenker at okay, dere vil overføre et video, og hver bilde av dette video blir overført, hver bilde av dette video, og hver bilde som forandrer seg, blir en ekstra frame, da kaller man det iframe. Og iframe er egentlig, altså, egentlig strengt sagt, er det en JPEG i MPEG-2, og i andre videoformater er det nesten en JPEG, selv om man bruker en annen transformasjon. Men om vi snakker om MPEG-2, da kan man si at det er som en JPEG. Diskret kosinustransformasjon, ja, kvantisering og kosinustransformasjon tilbake, og
På slutten har vi en entropikodering som betyr en Huffman-kodering. Så egentlig en JPEG. Og om vi overfører video, og uansett hvor jeg overfører video, YouTube eller TV eller nettverksforbindelse eller overbevakningssystemer, da er det aldri at jeg overfører kun iframes. At jeg overfører iframes og iframes og iframes og iframes. Det eneste hvor jeg alltid overfører bilde for bilde, bilde for bilde, for bilde for bilde, det eneste som virkelig gjør det hele tiden, det er på kino. Det er det eneste. For på kino, da driter jeg om det tar 15 timer å overføre den filen, og da vil jeg ikke ha noen kvalitetstabbe. Da vil jeg ha verdens beste kvalitet, og hva er vitsen å overføre noe som er kanskje ikke så bra. Så på kino, men da kommer vi snakke litt mer om det, hva skjer på kino med IMAX og Dolby Digital og så videre. Men på kino, og spesielt i medisinske områder, da kan det også være viktig at jeg overfører 100% kvalitet og overfører bilde for bilde for bilde. For kanskje det skjer noe midt imellom. Så det sier man ofte at det at man bruker bilde for bilde for bilde, og man bruker ikke noe spesielt redundans i dette, som man også kan si. Så man bruker ikke det. Så om man overfører bilde for bilde, den første varianten, det heter iframe. Første komponent. Det ser jo ofte så ut at man bare overfører og ja, og gjør det og overfører bilde for bilde. Men om vi vil forutse, om vi vil lage bilder selv, og nå kommer det som er viktig, om vi vil lage en prediction, om vi vil estimere hva kommer å skje med denne objekten i mitt bilde, og om vi kan lage systemer som kanskje forutse våre bilder, eller kanskje lage egne bilder, og vær så snill også, jeg snakker nå om noe som er utrolig viktig, og dere, jeg kan bare anbefale at man leser litt, ser på YouTube-videos, eller tester litt, eller jeg prøver litt selv, og dere kommer og prøver med dette ganske mye, men jeg kan bare anbefale at man virkelig tester det selv. Det er det neste steg som vi trenger, er en P-frame. Og P-frame, den bruker en viktig komponent som vi forsøker overalt i videokodering som vi trenger, og det er den komponenten som gjør at vi kan virkelig ha verdens beste kvalitet, og det er motion estimation. Det er motion estimation, og det betyr vi vil forutse hva er fremtiden om vi vet hva er min aktuelle informasjon, og hva er den informasjonen som har vært før. Og da vil vi bruke all bevegelsesinformasjon og bruke det og forutse fremtiden. Og fremtiden kan bety ganske mye. Og som sagt, jeg snakker ikke alltid om kun bilder. Vi bruker motion estimation veldig mye og lager prediction generelt. Og prediction og prognosesystemer har blitt en utrolig viktig komponent i alle områder. Områder som, ja, som vi har snakket om, big data, generelt data mining, og så videre. Men derfor trenger vi prediction. Prediction er en enorm viktig komponent. Og alle videoformater bruker nå dette. For iblant er det mye lettere å lage fremtiden i stedet å overføre bilde for bilde for bilde. Og om vi gjør det, og det er litt kryptisk også i begynnelsen, for man tenker i begynnelsen, ja, men hvorfor overfører jeg ikke bilde for bilde for bilde for bilde? Det må være det enkleste, og det må være bedre å få bedre kvalitet. Men det har vist seg, og man kan se spesielt på
For eksempel om man vil se på fotballkamper, eller om man vil se på filmer som har veldig mye bevegelse, musikkvideoer og så videre, da har det vist seg at man kan nå veldig bra kvalitet, eller enda bedre kvalitet, spesielt på bevegelsesopptak, om man lager sine frames selv. Og da snakker vi om P-frames, som tar all den informasjonen som jeg hadde fra før av, og bruker den informasjonen og lager ny informasjon. Så jeg kan bare anbefale at man begynner å lese litt om P-frames. For P-frames kan man dele opp i to ting. Først forsøker jeg å lage en differensbilde. Hva var differensen mellom to forskjellige iframes? Jeg tar dette, for eksempel pixelbasert, og tar den vanlige differensen mellom det. Og da ser jeg all dette som har skjedd, all dette som har forandret seg, blir i dette differensbildet. Og om jeg bruker motion estimation, motion compensation i tillegg til min differensbilde, da kan jeg lage mine egne differensbilder. Og om jeg bruker differensbild med motion estimation og med compensation, da snakker vi om P-frames. Og da går vi inn i egentlig alle videooverførselssystemer på sykehus, eller egentlig alle overførselssystemer generelt. For alle systemer som vi bruker akkurat nå, bruker en blanding av minst ei og P-frame. Minst det. Og om man har en sånn struktur som vi ser akkurat nå, om vi har en sånn struktur som vi har kanskje en P-frame, og sen har vi 1, 2, 3, 4, 5 P-frames, og etter det en iframe igjen, da snakker man om noe som vi trenger overalt, og det er en group of picture. Det er en group of pictures, så hvordan vi arrangerer iframes og P-frames, og den neste variant som vi har, den B-frame. Så hvordan vi arrangerer sånne ting på den måten, da snakker vi om group of picture. Det er det. Så den nummer tre. Nummer tre er om jeg ikke går bare en vei, at jeg går begge veier. At jeg tar all informasjon som jeg hadde fra før, og også informasjon som jeg kanskje har allerede hatt. Så det høres også litt kryptisk ut i begynnelsen. Man må bare se på den strukturen, eller kanskje man må bare begynne å leke litt med dette. Da finnes det en variant av frames som vi bruker veldig mye i alle videokoderingsområder, og er veldig populært å bruke i kunstig intelligenssystemer, eller generelt i machine learning. For B-frames inneholder veldig mye informasjon som vi kan bruke på forskjellige måter. Da kan man alltid tenke at en B-frame tar informasjon fra fremtiden, altså fra neste frame, og tar informasjon fra tiden som har gått, og kanskje previous frame, og lager sine egen frame. Og tar informasjon fra begge veier, og da snakker vi om bidirectional frames, som vi bruker overalt, som sagt er veldig viktige i alle forskjellige områder. I big data, i machine learning, i kunstig intelligens, i dataspill, grafikk, overalt i komprimering. Og da trenger vi informasjon. Og selv om man kanskje har glemt at en P-frame har motion estimation, man må huske en B-frame har også motion estimation og motion compensation. Så man forsøker å lage bilder selv. Og det er det som jeg elsker og jeg synes er spennende. For eksempel om man bruker for eksempel tools som heter image eller text to image AI og så videre. Og da ser man at man skriver inn, kanskje en
handsome guy surfing on a wave, bla bla. Og man skal lage et bilde ut av det, og skal gjette dette bildet og bruke kunstig intelligens. Dette system som lager alt dette, som bruker for eksempel ja, en viss sampling og så videre, bruker motion estimation og bruker motion compensation for å lage sånne strukturer. Henter metainformasjon for å lage det. Så jeg kan bare anbefale også, det er jo, å anbefale å skrive inn tekst og så lage bilder ut av det. Men det som kommer å skje nå, er at jeg har en tekstprompt og skriver inn, ok, beautiful girl dancing on the rock, bla bla. Og etter det genererer vi en videostream ut av det. Og da bruker vi også kunstig intelligens, men den basisen vi trenger der, den basisen vi bruker der, er motion estimation og motion compensation. For vi bruker det å forutse fremtiden. Så alle prognosesystemer og prediction har jo blitt en utrolig populær begrep akkurat nå. Eller er kjempepopulært akkurat nå. All dette er basert på motion estimation og motion compensation. For det spiller ingen rolle hva jeg gjør. Så derfor kan jeg alltid anbefale at man setter seg litt inn i motion estimation og motion compensation, og ser litt hvordan det fungerer. For det er egentlig ikke så vanskelig å forstå. Det er ofte litt vanskelig å gjennomføre, spesielt visse block matching algoritmer kan være litt sånn skikkelig kjipt og skikkelig vanskelig. Men jeg kan bare anbefale at man kanskje laster ned en block matching 8x8 og ser litt hvordan det fungerer. Og dere kommer og jobber med dette ganske mye. Men vi i medisinske områder, og vi i big data, og vi i alle sensorteknologier, må ha en forståelse av hvordan vi bruker differenser mellom iframes, altså differensbilder, men hvordan vi kan lage våre egne sekvenser selv. Hvordan vi kan lage prediction. Og som sagt, kjempeviktig at dere forstår, vi snakker ikke om bilder i det hele tatt. Vi snakker om bilder akkurat nå, men dere kan bruke all dette enten for kryptovaluta eller for prediction of pasientdata eller prediction of sale numbers, whatsoever. Så dere kan bruke all dette for utrolig mange områder. Så det er det som er så spennende. Så vær så snill også, sett dere inn i dette, hva er en I, hva er en P, og hva er en B-frame. Det er det. Og som sagt, om vi deler opp forskjellige, eller bruker forskjellige varianter av I-frames, P-frames, B-frames, whatsoever, da snakker vi om group of pictures. Group of pictures er ikke mer enn hvilke varianter bruker jeg, eller bruker jeg mer, bruker jeg en iframe og 15 p-frames, en iframe, 15 p-frames, eller bruker jeg en i og 2 p og 3 b-frames, whatever. Den blandingen, eller hvordan jeg har bygd det opp, den strukturen, den kaller vi group of picture. Og dette ord, dette begrep, kan være viktig i visse områder, for vi trenger å gå litt inn mer i dybden, og spesielt om man jobber med kunstig intelligens og big data, om man vil sammenligne, eller om man vil lage sine egne prediction-systemer, da må man ha en forståelse av group of picture. Og group of picture er kjempe viktig. Så hvordan vi bygger opp, for eksempel, jeg tror MPEG-2 har en group of picture av, jeg er ikke helt sikkert, men jeg tror 12 p-frames og en iframe, så iframe, 12 ganger p-frames og en iframe, men dere kan sikkert sjekke det på nett, ikke helt sikkert, men har en fix, konstant group of picture. Men det som er jo interessant, dere må jo tenke,
Om jeg har veldig mye bevegelse i et bilde, veldig mye bevegelse, da er det mye mer jobb å lage for eksempel iframes. Altså om jeg har, vi kan begynne litt annet. Om jeg har ingen bevegelse, så om jeg har ingen bevegelse, da blir jo differensbildet blir nesten null, eller blir null. Så jeg trenger ikke overføre iframes og iframes og iframes. I stedet kan jeg jo bruke differensbilder, eller en pimped version av differensbilder, en p-frame. Så om jeg har for eksempel videoformat som har veldig lite bevegelse, en overbevakningssystem som ikke beveger seg mye, da kan jeg bruke for eksempel p-frames i stedet å bruke iframes hele tiden. Sånne ting. Så det, og om jeg har en fixed group of picture, for eksempel 12 p-frames, whatsoever, da kan man gå et steg videre, og da kommer dere til, da kommer vi litt til submission 4, og i submission 4 kommer dere og jobber litt med et group of picture, og dere kommer om, eller må forstå, dere, om dere har for eksempel en videoformat som har utrolig mye bevegelse, da må jeg kanskje overføre masse iframes, for jeg klarer ikke å overføre masse differensbilder, for differensbilder har alt for mye informasjon. Men om jeg har bilder som har ikke noen bevegelse, ikke noen informasjon i det hele tatt, da kan jeg bruke p-frames eller b-frames, for da kan jeg forutse. Og det som er interessant nå, hva skjer om jeg lager mine egne algoritmer og mine egne strukturer som velger min group of pictures selv, som kanskje velger om jeg vil ha masse iframes, eller som velger om jeg har masse p-frames. Og da snakker vi om noe som er så viktig i den verden som vi er nå, som vi bruker nesten hver dag, og da snakker vi om streaming. For streaming velger selv hvilken group of pictures jeg har, velger hvilken nettverksforbindelse jeg har, tjekker, ok, jeg har så mye, jeg kan overføre så mye kvalitet og så videre. Så da snakker vi om noe som heter adaptive group of picture. For om jeg har utrolig masse informasjon, jeg har utrolig mye bredbånd, da kan jeg selvfølgelig overføre iframe, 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 iframe. Men kanskje jeg har ikke det. Da kan jeg bruke for eksempel en adaptiv system som kan velge basert på bevegelsesinnehold av dette. Hvor mye eller hvor stor den group of picture er, og hvilken blanding jeg har. Og da snakker vi om noe som er den basisen av nesten alt som vi bruker akkurat nå. YouTube, Netflix, Amazon Prime, Apple TV og Blu-ray. Og da er det H.264. Og H.264, selv om det finnes noe H.265, whatsoever, H.265 bruker for eksempel Amazon Prime, men H.264 er den basisen av alt som vi trenger med streaming. Alt som vi trenger som kan ha utrolig bra kvalitet, for eksempel Blu-ray, selv om man ikke bruker Blu-ray så mye lenger, men om man alltid tenker okay, hvilke formater det fanns, og okay, man alltid tenker MP2, DVD, og sen vil jeg ha en versjon som har mye bedre kvalitet, og da er det Blu-ray, og da er det for eksempel H.264. Og H.264 er den basisen av alt som vi trenger nå med streaming, og alt som vi trenger å ha høyest kvalitet, unntatt Kino. Så H.264 er ganske likt MPEG-2, men har to store forskjell. Og de to store forskjell
De vil jeg diskutere. Den første forskjellen er den transformasjonen. Vi vet MPEG 2 er basert på hver bilde er diskret kosinustransformasjon. For vi vet JPEG, diskret kosinustransformasjon. Men vi vet også at diskret kosinustransformasjon er ikke optimalt. En diskret kosinustransformasjon kan være litt problematisk. Kan lage masse problemer. Og vi vet hver eneste gang vi koderer noe med en diskret kosinustransformasjon, at vi får problemer. At vi får utfordringer med dette. For vi vet diskret kosinustransformasjon har en viss rounding error som vi må akseptere. Men når H.164 ble utviklet, da tenkte man, jeg vil ha noe som ikke gjør noen feil. Som ikke gjør noen feil i det hele tatt. Og da bruker man en transformasjon som er generelt ikke så viktig, men den, altså hvordan man bruker det har blitt veldig viktig. Og den transformasjonen kan man bruke også uten å miste informasjon. Og den transformasjonen er ganske likt matematisk sett en diskret kosinustransformasjon, men er ikke så viktig om man tenker på transformasjoner, men er den viktigste komponenten i H.264, og det er en integer transform, eller integer transformasjon. Og hvorfor har jeg ikke snakket om det når vi snakket om Fourier-transformasjon, diskret kosinustransformasjon og Wavefield-transformasjon? Fordi en integer transformasjon er matematisk sett veldig likt en diskret kosinustransformasjon, er bare bygd på en måte at man ikke gjør noe feil. De som har interesse og de som liker matematikk, de kan alltid se på integer transformasjon. Men det som er viktig for meg er om vi har noe med et MPEG 2 for eksempel, og vi sitter på sykehus, og den kirurgen sier, men shit, dette har så dårlig kvalitet, og hver gang jeg overfører dette på mobiltelefonen, da får jeg så dårlig kvalitet, at dere ser, ok, shit, ja, den streamen vi bruker er MPEG 2, at jeg ikke klarer å ha 100%, det må jeg akseptere. Og da kan dere si, ja, men i stedet å bruke MPEG 2, da kunne vi jo bruke H.164, og da helt plutselig sier kirurgen, ah, men ok, da klarer vi å ha 100% kvalitet og ikke miste noe. Use case nummer to, jeg sitter og vil lage en streaming-tjeneste, og jeg bruker hardware-systemer med sensorer og kamerasystemer som bruker MPEG 2. Men MPEG 2 er ikke bygd for å lage streaming-applikasjoner. Det er ikke bygd for det. Og da kan jeg ikke komme, og da, om dere kommer i den situasjonen, og bedriften sier, eller kunden sier, men vi vil lage en streaming-løsning med MPEG, med basert på MPEG 2, da må dere si, nei, MPEG 2 er ikke bygd for å lage streaming-løsninger. Vi kan i stedet bruke noe som er basert på H.264. Og da blir dere en superhelt, og da kan dere løse dette, eller den utfordringen som dere har. Og da kan dere helt plutselig løse utfordringer og lage egne streamingløsninger. Og da trenger dere ikke forstå hvordan H.264 er bygd opp i perfekt grad. Da må dere bare vite, ok, om jeg vil lage en streamingløsning, da bruker jeg H.264. Neste use case, og siste use case, er om dere kommer og vil lage en løsning som overfører noe, og den kunden sier, ja, men vi har en videoformat, og vi bruker MP4. Og da sier dere, ja, det er kjekt for dere, men MP4 er kun en container.
MP4 kan bety alt. MP4 kan inneholde MPEG-1, MPEG-2, H.264. Så om min filformat er MP4, det betyr ingenting. MP4 kan bety hva som helst. Så om kunden sier, ja, eller om oppdragsgiver sier, ja, men vi har MP4, og vi har brukt MP4 i de siste 3 årene, da må dere si, ja, MP4 kan bety hva som helst. Hvilken videoformat bruker deres sensor? Bruker deres kamera? Bruker deres system? Og da er det det som dere må forstå. Fordi MP4 er kun en container. Så det, altså, om dere vil vite litt mer om kvantisering i H.264, kan dere lese litt her også. Det er ikke så viktig for oss akkurat nå, men det som er viktig for oss er, hvorfor er det bedre å bruke H.264 om vi snakker om kvalitet? Hva er det som gjør at H.264 er bedre enn MPEG-2? Og hva er det som gjør H.265 bedre enn H.264? Og det er kun en ting igjen, og det er motion estimation, motion compensation. Og det er hvordan jeg gjør det, og hvordan jeg lager motion estimation, hvor store mine blocks er, og hvilken blocks jeg bruker, og også kanskje bruker en adaptiv, et variable størrelse av mine blocks. Det er det som gjør Netflix til Netflix, og Amazon Prime til Amazon Prime, og det gjør YouTube til YouTube. Og en adaptiv størrelse av blocks som vi bruker til motion estimation, er den hovedkomponenten at vi kan lage 4K, ultra 4K og så videre systemer som virkelig kan lage systemer som er enda bedre. Og da snakker vi om H.264 eller H.265. Om man ser på alle de applikasjoner som bruker H.264, da er det veldig masse forskjellige ting, og innebygd i Zoom, innebygd i Teams, innebygd i nesten alle videosystemer er det nå. Og nesten ingen snakker om H.264, for det er jo alle snakker om MP4, men vi vet at MP4 er ikke et videoformat. MP4 kan bety egentlig alt. Så det er det som er viktig. Og om man ser på den pipelinen nå, før vi kommer til slutt til H.265, om man ser på den pipelinen, om man sammenligner det, om man har forstått for eksempel JPEG, og jeg har jo snakket om JPEG ganske mye, om man har forstått den JPEG-pipelinen, da ser man at den pipelinen her er veldig, veldig lik en JPEG-pipeline. Så om man forstår den basissystem, transformasjon, kvantisering, inverse transformasjon, entropikodering, altså Huffman, aritmetisk kodering og så videre, da har man forstått alle videokoderingsformater, alle bildkoderingsformater, eller nesten alle, da har man forstått hvordan det er bygd opp. For H.264 er egentlig 90% JPEG. Det er bare visse komponenter, som for eksempel motion estimation eller motion compensation, som er forbedret. Og ellers er det nesten det samme. Så det siste ting før vi avslutter er H.265. Som sagt, MPEG-4 er kun en container. Det vet vi. Det kan inneholde alt.
Og det betyr ingenting for oss. Men den siste ting som jeg vil snakke om i dag, det er etter det. Det er H-punkt 265. Og det eneste som er viktig der er om vi vil forbedre H-punkt 264. Det eneste ting hvordan vi kan forbedre det, eller hvordan vi har forbedret det, er at vi forbedrer den motion estimation, motion compensation biten. At vi bruker forskjellige block sizes, forskjellige varianter, at vi bruker adaptive block matching algoritmer for å lage bedre motion estimation og motion compensation. Og da kommer vi til Netflix, Amazon Prime og alt. Så H-punkt 264 er den basisen. Men nå bruker vi H-punkt 265 akkurat nå. Men det kommer sikkert å bli enda bedre noen gang. Men uansett hva dere streamer, uansett hva dere bruker, da bruker vi Netflix og Amazon Prime og alt dette som er TV-basert. Og da er det H-punkt 265. Og derfor er det så viktig at vi snakker om det. For om man har forstått hvordan en JPEG fungerer, og om man har forstått hvordan MPEG-2 fungerer, og hva er en iframe, hva er en p-frame, og hva er en b-frame, da har man forstått hvordan alle video- og bildeformater fungerer. Og derfor er det så viktig at vi snakker om det. Det var alt som jeg ville fortelle i dag, og jeg håper det var litt interessant. Jeg elsker dette, men jeg håper det er også litt interessant for dere. Takk for det.